33 verdenscupseiere. Og endelig tilbake etter et års fravær, Gregor Slyrensal. 132 meter i kvalifiseringen. Solet klart lengst da. Kommer bra ut i lufta her, Gregor. Kjempefin høyde. Ja, det der er langt. Kjempehopp av Gregor Slyrensal. Smekk tilbake i verdenseliten. Å, det er nok deilig for Gregor, som har vært langt nede. Vurdert om han helt tatt orker å ta veien tilbake og mot de aller beste. Her viser han 135,5 meter at han er tilbake. 1,5 meter over bakkestørrelsen. Et gigahopp av Gregor Slyrensauer. Det blir spennende å se hvor langt det her holder. Men finaleomgangen er i hvert fall ikke trua i dag. Nei, det bør gå fint.